Hva er ditt ansvarsområde her på Birkebeinerkontoret? Jeg er rennleder, så jeg har ansvar for selve arrangementet, at det skal gå stabel. Hvordan ser arbeidsuka di fram nå mot rennet på lørdag? Jeg våger ikke telle timer, for det går veldig mye, men det er fullt kjør hele tiden med møter og forskjellige ting som skal ordnes opp i. Det er bare koselig. Hvordan ting er det du skal ordne opp i? Ja? Det er alle forskjellige problemer som dukker opp, og ting som må ta tak i som vi ikke har helt styr på enda, men samtidig så at du skal være med og snakke med de som skal gjøre forskjellige oppgaver for oss. Har dere fått noen rare henvendelser fra folk som skal delta? Jeg har ikke direkte kontakt med de som skal delta, så da tror jeg du må snakke med noen andre som sitter i gangen her som har den direkte kontakt med deg. For jeg holder stort sett på med de som jobber med frivillige oppgaver og slike ting som kommer inn.